Hei så folkens, og hjertelig velkommen tilbake til min kanal. Mitt navn er Norvin, og i dag står vi inne på PvP Heroes, en fantastisk bra server som du må gjerne sjekke den ut. Det er en utrolig bra server, og det er veldig masse artige game modes, som for eksempel Bed Wars, som vi skal spille nå. Så jeg tenkte, ok, hva skal jeg lage i dag? Skal vi gå for Skywars eller Bed Wars? Og da gikk jeg, tok jeg meg en tur på PvP Heroes, så spurte jeg: ok, folkens, skal jeg spille? Eller skal jeg record Bed Wars? Og alle sammen bare, ja, alle sammen ville ønske at jeg skulle spille Bed Wars. Så, da tenkte jeg også at siden PvP Heroes har jo et nytt map som heter Fungus, så kan vi også ta en liten match på den nye banemørs, for å se hvordan det går. Så vi får bare vente, siden jeg ser alle de her er in-game, så da får vi bare vente. Den er snart ferdig nå, ser jeg. Men vi får vente da til vi har kommet oss inn i gamet. Alright, så da har vi kommet oss inn i game på Fungus. Vi er da på botlag sammen med XX Knights og Christopher PvP. Det er superkult. Og så er mappet her, det er jo superkult det også. Jeg digger mappet, det er superkult laget, og det kan ikke bli bedre, rett og slett. Det er jo fantastisk. Ok, skal vi kjøre nå? Vi skal i alle fall få litt iron her nå. Den bygger seg til midten. Det er veldig fint, for da kan jeg da begynne å gear meg litt opp. Oi, jeg skal ha den der, Sånn, da har jeg i alle fall fått meg en chestplate. Og nå nærmere et sverd som vi trenger. Det vet du, skal få oss litt mat. De tror jeg tar seg av dette midten, så derfor tror jeg ikke jeg skal stresse med sverden min. Med blocks da, det tror jeg ikke. Men i alle fall i første måte midten så har vi god ledelsen. Vi skal i alle fall prøve og klare å være ganske effektiv og klare å vinne her. Se da, de har gjort det før, denne guttene her, tror jeg. Guttene her tror jeg har gjort det før. Ok, så der kommer rød, Vi skal prøve å ta rød her nå. Ok, don't you worry a bad thing. Nå kommer jeg etter deg, take a place. Tok vi han, herlig. Ok, vi skal gå ned nå, for vi trenger litt mer gull. Det var blått laget vi var, vet du. Der har vi grønt, sweet panda gamer. Ikke stikk av fra meg. Nei. Der vet du, der tok vi inn. Og så kommer rød hit. Rød kommer bort hit. Får vi ta den. Kom igjen, et slag til nå. Der vet du, herlig. Og nå bygger gul over på andre siden. Litt scary, vi får ta med oss gullet som er her, sånn at vi ikke kommer oss over på andre siden. Og så går vi til blå. Ja, faktisk, det var her, vet du. Det er vi som er blå. Herregud, jeg trodde det her var et annet lag, jeg. Jeg trodde det var lilla på grunn av det der, men det var det ikke, vet du. Ok, vi har 5 arrow. Jeg vurder meg kanskje sverd eller ikke, men jeg tror kanskje vi trenger mer enn bue nå, i alle fall. Åh, tusen hjertelig takk. Takk for det, Christopher. Strength, det er bra. Ok, vi trenger litt mer mat, så trenger vi noen blocks, tenker jeg meg. For at blocks er noe vi trenger. Ok, så det er mat, altså. Og så sa jeg noen få blocks. Ikke noe mer enn det, tror jeg ikke. Ok, men da i alle fall fikk vi det. Her sam rød. Nei, så som rød kom. Men her er rød og gul. Så nå prøver vi å ta. Han treffer at det skal gå. Bam. Han har tunnet av teamet sin, da. Skjønne, få til å ta han røden som er på andre siden her nå, så han ikke klarer å få med seg noe iron. Nei, gull med det. Oi, nå blir det noe skjått der. Opp her, da må vi gå opp her. Kom igjen, Christopher, gå opp her. Herlig. Nå må vi bare skynde oss opp her nå, så får vi ta han som er oppe her. Han er der, han. Vi traff en, datt ned, døren, og han død, herlig. Ok, da fortsetter vi bortover. Det var blå, det var han Christopher. Blå er fortsatt her. Gul, kjem bortover, det er ikke allvarlig å gjøre. De har i hvert fall fått seg en bue. Ok, da begynner det å bli litt mer farligere. Ok, vi får ta dere gule som er rundt her nå. Det er Christopher som er bak meg her på tullet. Og det er grønn som du kan ta. Så du skal prøve å prøve å ta. Det er ikke så veldig fint å prøve å få ut folk, men her er gul i alle fall. Her er gul som er på yppe.
De har i hvert fall kommet seg bortover hit. De kommer garantert bortover her nå og skal prøve å ta meg en av dem i hvert fall. Nå spiser jeg også. Hva? Hvor er den? Hvor er den? Kom igjen. Nei, og så kom den rød bak meg, Nei, så var det ikke klart det der uansett. Men uansett, GG, det var i alle fall bra prøvd. Skal vi se nå, om vi klarer å gå til å klasse mot mat først her nå, veldig kjøpt. Ta vi det rundt en halv stack. Nå kommer vi endre. Nå må ikke endre gamet. Drench. Wow. Datt ned. Ta han gutta. Der vet du, herlig. Kjem det en til, tror du? Det gjør det, vet du. Ok, får ta med daskepinnen vår. Og så prøv å ta daske... Nei, det klarte den ikke. Ok, hvor er senga, gutta? Hvor er senga? Ta armene. Hvor er senga? En opp her, tror du? Det er en sikkert. Ok, hvor er den her? Der er den, vet du. Her er senga. Ok, herlig. Her er gul, ser jeg også. Ok, vi kan ikke ta an noe som er oppe der. Det kan vi ikke gjøre. Han får lov til å bare være oppe her. Vi må smekke ned på en eller annen måte. Vi kan ikke ta den... Sånn, såpass. Du kan smekke den ned, det kan vi gjøre. Sånn som det der. Ha det bra, Rød. Og Rød er... Ja, med livet, med Rød i livet. Det er bra. Rød i livet. Så da kan vi ta dem. Du kan få en liten payback på dem. Og to gull. Herlig. Da får jeg... Det og det. Så vi kan plutselig det komme litt fremover nå for daskepinn her, og så får vi litt kokt Porsche her nå, og så kan vi ta med oss noen blocks. Bare noe som bygger blocks for å bare ha med liksom. Der, så får vi til å komme oss bort til, vet du. Så får vi til å komme oss bort til. Men jeg har lyst til å ha den daskepinnen her på nummer 2. Den er lyst på nummer 2. Og så er den på siste plass, der vet du. Da er jeg mye mer oversikt på over hvordan her er. Og det var... Oi, hallo. Det var... Skjønner, det var yellow team. Det var gult lag som ble lagt. Nei, senga til gult og grønt, forsvant. Det begynner å bli litt mer sånn... Litt mer sånn mysterious her nå. Mysterious. Nå er jeg PvP på toppen her nå. Tror jeg. Oi. Slå igjen, kan vi slå han? What? Han fikk ikke knockback. What? Hva skjedde? What's happening? Nei! Hjelpen! Vi klarte ikke å hjelpe han i tide. Det var ikke bra. Det var virkelig ikke bra. Vi skulle hjelpe han. Hopp. Sånn. Oi, du, det er han på toppen her jo. Oh my god, han er på toppen alene, vi må ta han. Ok, det blir et mål, vi må ta han der som er på toppen. Det var gulen. Og gulen er ikke igjen. Hvis vi, skal skjønne, vi må få takt snarmer og kjapt sånn fy. Så må vi må kanskje blokke oss opp på toppen, sånn at vi kan ta han ut med kanskje buen og sånn. Hvis ikke han som springer over der, nei ok. Det er guttene her på laget mitt, klarer dem mest det. Det er ganske bra, det er veldig bra. Skal vi få med en stack her, med smooth sandstone. Skal få med oss litt cooked pork chop. Skal vi kjøre nå. Kan bruke alt sammen på det, herlig. Og så bruker vi, hvordan vi fikk 5 sugger. Nå, jeg kan vente til vi får noe annet, skal du si. Men det er ikke så veldig interessant det, for nå kommer det en eller annen... Nei, shit, det er feil sverd. Nei. 3, der, sånn, der. Ok, nå må vi opp til senga. Nå kjenner vi opp til senga på morges. Det er ikke bra. Nei, så klart den akkurat å komme der. Å nei, nå dør vi. Nei! Han hadde så bra ting. Han var sjanseløs mot den. Ikke åpne der, da... Nei, ok. Ok. Godt spilt. Det er veldig godt spilt. Rett og slett, det synes jeg var veldig bra spilt. Så jeg må si tusen takk for å stoppe videoen. Dere får ikke en like, det har vært supergøy om dere kunne gjort. Du får kommentere, og så får du abonner, og så får du ha en fantastisk dag videre. Ja, ha en fantastisk dag videre. Så snakkes vi i morgen med en splitt ny video.
Ha det bra.